Velkommen til søndagsandakt ifra Bekkelaget kirke. I løpet av det siste året, med hjemmekontor, sosiale begrensninger og mange ledige kvelder, har mange brukt tiden til å lære seg nye ting, få seg nye hobbyer. Hengekøytur i skogen, legobygging, frimerkesamling og masse annet. Jeg har begynt å bake brød. Det har jeg aldri gjort før, men nå i denne tiden så har jeg gjort det jevnlig. Og det er både nyttig og artig og litt spennende. Som uerfaren brødbaker er jeg fremdeles hver gang spent på hvor vellykket hevingsprosessen blir, særlig etter den gangen som det ikke gikk så bra, med små, harde brød som resultat. De siste årene så har det blitt mer og mer vanlig å bruke en surdeig til å heve brød med. En flere tusen år gammel brødbakemetode. For eksempel i Det gamle testamentet er surdeig et kjent begrep. Ikke det at det står så mye om baking der, men surdeigens egenskaper til å gjennomsyre gjør at den er velegnet som bilde, som metafor. Og i Det gamle testamentet blir den brukt som et negativt skremmebilde. Som synd eller vranglære eller ondskap som kan spre seg som en surdeig blant mennesker i et samfunn. Jesus kjente godt denne billedbruken, og han bruker den også selv på samme måten. For å advare. Ta dere i vare for surdeigen til fariseerne og sadukeerne, sa han, og siktet til den læren de sto for, som førte folket vill. Men så, ved en anledning, så blir bildet til noe positivt. For en gang han leter etter et bilde til å forklare Guds rike, så griper han til surdeigen og sier, Hva skal jeg sammenligne Guds rike med? Det er lik en surdeig som en kvinne tok og la inn i tre mål mel, så det hele til slutt var gjennomsyret. En liten surdeigsklump lagt inn i en svær haug med mel. Ja, for tre mål er omtrent 20 kilo mel. Og så, etter en tid, er alt fantastisk nok gjennomsyret. En voldsom kraft som gjennomtrenger og forandrer. I det stille, bare det får tid til å utvikle seg. Og dette bildet er det Jesus bruker for å si noe om Guds rikes fremvekst. En voldsom kraft som gjennomtrenger og forandrer. Det var slik den gangen, og vi tror at det fremdeles er slik også i dag. Med Jesus er bildet på surdeigen blitt et bilde på den gode og sterke sprengkraften som er kommet med evangeliet. For Lukas, som forteller om dette, og som har det evangeliske overblikket og den påfølgende historien om de første kristne, og hvordan evangeliet begynte å spre seg fra menneske til menneske, han har nok forstått hva Jesus siktet til. Guds rike er kommet nær, var det første Jesus forkynte. Nåden, sannheten og kjærligheten er sluppet fri. En voldsom kraft som kan gjennomsyre og forandre mennesker, kirker, ja, samfunn. Også hos oss er det språklige bilder som ligner på surdeigseffekten. Rykter, ofte ondsinnede, som spres som ild i tørt gress, sier vi. Eller som en fjær som blir til fem høns. For ikke å snakke om alt som er smittsomt, og også dette er negative bilder. Men et bilde som i hvert fall har noe positivt med seg, er det av løvetannen, som har en voldsom kraft når den utrolig nok stille og umerkelig bryter opp gjennom steinhard asfalt, og freidig lyser opp med sin gule solblomst. Og den har også evnen til å spre seg, gjett om den har. Og vi kan også i vår kirke mange ganger være vel opptatt av det store og vellykkede. Vi frustreres over hvordan vi til tider, men i tider med nedstengning, blir tvunget til å gå på sparebluss i alle sammenhenger. Nattvær med noen ganske få, dåp med de aller nærmeste bare, eller ved en skjerm til en digital søndagsandakt. Mange syns det blir smått.
Men i lignelsen om surdeigen viser Jesus oss at han selv, i det som er lite, kan ha stor kraft. Det var han som sa, hvor to eller tre, eller kanskje ti, er samlet i mitt navn, der er jeg midt iblant dem. Og når han er nær, da er Guds rike nær, like forunderlig som en surdeigsklump i en stor haug med mel. Og da kan resultatet bli til godt brød, himmelsk brød, til deg og til alle. La oss nå be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.